En Vard-gutt lar seg ikke stoppe, selv om han blir nekta å spille på Haugesund stadion. Derfor var det Åsebøen i Kopparvik som var arenaen, da Vard tok imot Asker til viktige sluttspillkamp i 2. divisjon lørdag ettermiddag. Om det var ukjente omgivelser eller andre ting som gjorde det, skal være usagt, men Vard var ikke pålogget fra start. Og dermed er det gjestene fra Østlandet som tar ledelsen når Himalagets venstrebekk Martin Nordtveit setter ballen i eget mål etter 15 minutter spill. 5 minutter senere blir vondt til verre. Et godt angrep fra gjestene ender med at Alfred Skriven på elegant vis helflikker inn 2-0, noe som gjør at Vard-spillerne, publikum og speaker tar pause med en litt uggen følelse. Kos dere, så ses vi igjen om et kvarter. Ha det godt. Himakamp for Vard på Karmøy nå. Hvordan er det å være speaker i en sånn kamp, Tore? Det går greit, men det går ikke så bra med hva det gjør ut på. Det blir overkjørt, rett og slett, dessverre. Så det, jeg ser jo at oppbruket ryker nå når Bryne leder, så dette her kunne vært mye kjekkere her i Kopparvik. Vard har himmelkampet på Åsebøen, men etter Jack og de dømmes, er det Kopparvik som har inntekten av kiosksalget? Ja, denne gangen så er det Kilsøster for salget, og det er jo kjekt om de kan bidra der, og at det er litt på oss der også, men vi tror de skal ha det på den neste kampene. Men Haugesundrand, de liker kanuttapølser, eller er det det? I dag er det gilde, men vi sier det kanuttapølser med til de, så spiser de allikevel, så det går fint. Geir Egil, som tidligere Kopparvik-spiller og trener, nå Åkra-trener. Hvordan er det å se Vard i himmelkamp her på Åsebøen? Nei, mega spesielt, men det var en spesiell takling over det, men det er spesielt å ha Vard på Karmøy og jeg som himmelag, det er det. Men det var kjekt, det er lokalfotball og engasjement. Du må klø noe voldsomt i både bein og armer her nå, når dere ikke får lov å spille selv. Ja, du ser, jeg sitter med folde hender her og håper jo at vi kunne på en måte hatt kamper selv, men nå har vi endelig fått full kontakt, og det var jo strålende denne veken å kunne trene og ha taklinger og jubel for hvert eneste mål. Men du, Vard, 11 Karmøybuer i stallen. Er det dags for å begynne å tenke FK Karmøy igjen? Ja, det er på tide, så jeg henter 20 spillere neste år til Åkra. Helge Bertelsen, hvor tid ble du Vard-supporter første gangen? Første gangen? Jeg har bare vært Vard-supporter en gang. 1975. Da fikk jeg penger for å gå på kamp, snek meg inn og brukte pengene på snop. Men siden har målet med Vard. Men i dag ser det halvsvart ut. 2-0 til Asker, et stykke ut i omgangen her nå. Ja, det ser ikke så bra ut, men jeg synes det er kjekt å gå på kamp. Det er kjekt å få med stemningen, det er det som teller. Og så snur dette, satser vi på. Blir det Obos neste sesong? Har ikke peiling. Jeg vet ikke. Du har ikke vært fotballekspert i hvert fall? Nei, ikke det helt. Men jeg har lært meg noen sånne begrep der, sånn for på en slags verme litt i gjengen. Passe på bakrommet og være på andre ballen. Jeg vet ikke helt hva det betyr, men jeg synes det er kult å si. 20 minutter etter kvilen er dessverre Vard-spillerne for passive, både på første og andre ballen. Og dermed fastsetter Didrik Sereba sluttresultatet til 3-0 for de kvitledde gjestene. Med vissheten om at Bryne drog ifra, og Asker og Egersund holdt det innpå, ble den første sluttspillkampen på fremmende grunn en skuffelse for Vard-spillerne. Først for å avklare høyden her, det er ikke så stor høydeforskjell på dere, men likevel. Klaus, det var ikke sånt du hadde sett for deg gjensynet med Åsebøen, du spilte jo her så sent som i fjor. Nei, vi startet en bra kamp i dag, men ender opp dårlig. Vi har jo hatt en god treningsuke og sånt. Men jeg føler ikke vi får gjort noe utbær på kampen. Hvor surt er dette? Det er surt fordi alle lag har på en måte tatt oss igjen på tabellen. Ja, Thomas, hvor mye ødler dere for dere selv i dag, føler du? Jeg føler egentlig ikke vi ødler så mye for oss selv. Det er fortsatt mye å spille for. Vi skal spille 4 kamper til. Men hva er det som gjør at dere ikke fremstår i en bedre utgave i dag? Nei, altså bare tilfelligheter. Flyttsone, ikke flyttsone. Vi har hatt flyttsone lenge nå. Da er vi kanskje litt ut av den. Asko har kvalitetsspillere offensivt, og de klaffer bra i dag. Men du har ikke gitt opp kvalikplassen, selvsagt? Nei, den dagen vi gir opp å kunne vinne fotballkampen, da trenger vi ikke spille lenger. Vegard Skogheim, allsidige trener. Du er kaffeservitør i tillegg. Ja, vi feirer med kaffe i dag. 3-0-seier over Vard, altså. Var det enklere enn forventet dette, Arne? Nei, jeg vet på mitt beste så er vi gode, så det er aldri en enkel match mot Vard, sånn sett.
Normalt sett skulle denne kampen gått på Haugesund stadion, og jeg kan på Åsebøen. Har du vært her før? Her har jeg aldri vært og spilt, så det er Norge rundt når du er i Post-Nordligaen. Da kjører du Norge rundt, så, men veldig fin bane, fint sted, fint arrangement. Alt er tipptopp, og det er jo selvfølgelig når du har vinn i 3-0, så kan du jo skryte ekstra. Du får varme deg med kaffe igjen. Det skal jeg. Skål. Nei, skål. Man skåler ikke med kaffe, kanskje. Roy, 3-0-tap for Asker. Det var ikke dette du hadde sett for deg da du møtte opp på Åsebøen i dag? Nei, jeg hadde sett for meg 3 poeng og sprudlende fin fotball, men det ble vel motsatt. Hvorfor gikk det ikke? Vi spiller ikke så veldig bra fotball for tida. Vi henger litt med hodene, vi synes litt synd på oss selv, og da blir det vanskelig å plukke poeng. Bryne slår Flekkerøy i dag, er 6 poeng foran dere. Lagene bak dere vinner også selvsagt. Er dere ikke i form? Frykter du nå for at denne kvalikplassen kan rykke? Ja, jeg gjør det. Jeg tenker at de andre er egentlig førersettet på oss, selv om vi har andreplassen. De er i bedre form og i flytsonen, og vi er i elitegrop. Det blir et rotterace dette her. Hva må gjøres i treningsuka som kommer nå for å snu denne vonde trenden? Det er et godt spørsmål. Jeg tror kanskje vi må ha litt mer fokus på å begynne å ha det litt gøy igjen. Det virker som vi har litt høye skuldre og tar dette veldig seriøst. Så jeg tror vi må bare slippe oss litt løs og spille fotball som vi kan. Ja, Kolla, det var mange bødde hover når dere gikk av banen her i dag etter dette 3-0-tapet. Hvordan forklarer du den slette prestasjonen i dag? Ja, jeg kan alltid si det er en slett prestasjon, men det er klart vi møter et veldig godt lag. Så at vi slo det ikke sist gang og slo det ikke nå, så vi er nok ikke på det nivået de er på nå, dessverre. Hvor bekymringsfullt er det at dere liksom ikke har vist den gode gamle formen den siste måneden? Spillerne er blitt skvisa ganske hardt mentalt gjennom den første delen av sesongen, så er det jo vanskelig å opprettholde det med de ferdighetene våre spillere har kontra de andre. Kaptein Roy Miljeteig sier at dere kanskje tar ting litt for alvorlig om dagen, det er for høye skuldre og sånt. Kan du være enig i et sånt resonemang? Ja, jeg kan være enig i det. Og så er det vel noen som ikke vet helt hva nivå de er på, så er det noen blir litt cocky, noen blir det andre, så det svinger jo her. Og hvis vi skal ha sjanse å vinne en fotballkamp her, så må vi stå opp som et lag gjennom hele kampen. Og nå klarer vi ikke det, og da vinner vi ikke fotballkampen.